Hi. Jeg har tenkt litt, og jeg vil bare si at det er helt greit at du er min. Det er skikkelig dårlig gjort. Ja, det er fantastisk. Men det hadde vært veldig fint for meg å vite grunnen. Ja, det er fantastisk. Otto, han er en helt vanlig fyr, han. Og jeg vet ikke om du håper at han skal være en kjiping sånn at du kan leke helt. Ja, det er fantastisk.